24 år i år, og vi laver i den anledningen et løp som skal gå i godt vær, og været har kommet på plass. De startene står og tripper.
Thank you.
Nå kommer vel en del motorsykler som jeg hørte skulle stille sånn på rundt. Da blir jeg snart kastet av, for jeg tror det Det kan være på bakgrunnen.